Ja, dere vet hva de sier. Ny uke og nye muligheter. Og det her skulle være en kjempebra start på uka. I dag så har jeg vært på Pirbadet. Det var vi en gang forrige uke også og badet. Og jeg fant jo det at jeg tenkte jeg skulle ta med meg GoPro'en min og filme. Men! Nå er greia det at... Jeg skal vise dere et klipp nå. Jeg gidder ikke å importere det eller redigere det, så her tar vi bare på sparket, folkens. Det her blir sånn... One take does it all. Så vi har startet med uke 2 nå, utfordringen, og det her er dag 1 av uke 2. Og i dag så var vi i bassenget, var jeg vel rundt der i 2,5 timer, tror jeg det var. Og jeg tenkte jeg skulle lage en kjempebra vlogg til dere, ved å filme litt under vann med et GoPro-kamera eller sånt. Så, hvis dere ser her da, skal dere se det nå. Yes. Det er sånn typisk, når jeg trener så blir jeg forkjølet. Det var en del av klippet som skulle være egentlig med i vloggen som jeg skulle lage i dag. Men på grunn av det da, at vi var i bassenget da, og jeg tok masse bilder av film. Jeg har ett bilde som jeg sendte til en kompis på Facebook, bare for å vise hvordan det så ut under vann. Skal se om jeg finner det i samme slengen. Uansett, vi hadde badet, og plutselig, midt under badingen, så var GoPro-kameraet borte. Det er borte vekk. Så jeg mistet masse bilder og masse klipp som jeg filmet i dag fra vloggen, som jeg tenkte for at den skulle liksom være en kjempekul vlogg med undervannsfilming og litt forskjellig sånn. Men det ble det ikke. Det ble bare drit. Skal vi se her. Her er et bilde jeg tok da. Jeg tok det med mobilen da, men jeg vet ikke om dere ser det. Dere ser ikke så godt. Det tar det under vann i hvert fall i dag. Så ja, RIP. Det eneste jeg sitter igjen med i dag, det er en støl kropp og poletten til skapet. Så jeg har liksom ikke noe klipp fra Pirbadet som jeg skal vise dere i dag. Så du får bare tro meg på ordet når jeg sier det at jeg har vært å trene, jeg har vært å ordne og sånt i dag. Så jeg har jo til og med 3T-båndet inne på meg, så... Jeg synes det var jævlig kjipt i hvert fall. Jeg synes det var dritkjipt. Så vi får se om sømmehallen da finner. Båndet da. Jeg håper det. For det var dritkjipt å skulle miste det. Det var masse videoklipp jeg hadde ordnet til dere og sånt. Så... Det var ikke nok med det. Det var ikke bare meg. Det var bilder av ungen min og bilder av kjæringa. Vi får håpe at det er noen ærlige sjeler som kanskje har levert inn, så at jeg kanskje får vist dere de klippene. Hvis ikke, så er det long gone. Det er litt synd. Sånn er det. Det var en litt kjip start på uka på uke 2. I morgen så skal jeg faktisk gå herifra, og så skal jeg gå til barnehagen. For vi skal i barnehagen i morgen for første gang. Det blir spennende. Det tar en time cirka å gå, så det blir en time dit, og så en time hjem igjen. Så det blir sånn gå-vlogging. Så... Men uansett, det er veldig hyggelig at dere blir inspirert av meg og har lyst til å gå ture og sånt selv. Jeg synes i hvert fall at det er utrolig artig. Jeg skal også være på klatring. Jeg vet ikke om det blir en uke her, men jeg skal i hvert fall prøve på klatring. Og så i tillegg det til det da, så er planen min å prøve å få til noen fjellture og toppture og sånt da. Det hadde vært veldig bra. Så... Jeg innser at dette blir en veldig rar vlogg. Det blir veldig kjedelig, veldig sånn monotomt å se på at jeg prater. Så jeg har... For alle klippene som jeg hadde, de var liksom på GoPro'en, og så har jeg kun de klippet der jeg sier at jeg skal sende til bilen. Jeg føler bare at jeg har lyst til å lage noe skikkelig vlogg da. Jeg ble skikkelig sånn der, det ble skikkelig bånd i bøtta. Det er liksom, det er jævlig drit og så visst noe sånt. Jeg aner ikke hvordan det skjedde, så... Men... Det er bare sånn det. Så det var en jævlig kjip start på uka. Men, når det er sagt, være i bassenget var dritgodt. På klippet har jeg sett at jeg ble forkjølet. Jeg ble forkjølet faktisk av å trene hele forrige uke. Det er typisk det, med mye kroppsaktivitet så ble jeg forkjølet. Det skjer nesten hver gang jeg starter på nytt. Men denne gangen så skal vi holde gående. Og til tross for at jeg var forkjølet, så var jeg i bassenget i dag og badet i 2,5 timer. Og det var faktisk utrolig digg. Så... Dere får bare tro meg på det at det ble trening i dag. Så... Hvis jeg får tilbake GoPro-kamera, så har jeg masse film å vise dere fra bassenget og sånt, så... Så vi får på at det dukker opp da. Så da beklager jeg på den meget rare, kjipe, teite vloggen her.
Uredigert, usminka, whatever. Så får dere ha en fin dag videre. Takk for at dere gidder å så på i det hele tatt. Det kommer mer vlogger i løpet av uka her. Jeg skal filme med mobilen, masse. Og få redigert det. Og så snakkes vi i neste film som kommer ut på kanalen her, neste vlogg. Så yes, tommel opp, bare smile, ting kan bare gå på nå. Kleint at det ikke stopper rekordingen nå.